I del 1 så vi at kaninen med crew greide å komme seg fra Sola til Kjevik på tross av ganske marginale forhold rundt Mandal. Turen videre over Skagerrak og ned gjennom Danmark var en flott opplevelse i bra vær. Og dag 1 ble avsluttet med overnatting i Sønderborg. Fredag morgen gikk turen via Rendsburg videre til Binnenfarm, der Roger fikk sin første landing på gress. Hei. I dag har jeg landet for første gang på gress, og det var helt uventet, eksepsjonelt hardt å lande på gress. Få med deg resten av turen vår her i del 2. Lørdag formiddag, Binnenfarm. Hva er det der for noe? Enhancing the audio, som Mikey sier. I dag er det flymuseum, og så får vi se hva dagen bringer. Ja, war ein sehr schöner Abend gestern. Vielen Dank dafür, dass ihr hier so fleißig mitgefeiert habt. Wir machen ein kurzes Briefing, damit wir uns alle noch mal klar werden, wie wir hier fliegen wollen. De som har startet nå, de skal fly til Støllen og se på Lindberg-monumentene. Den er flyer. De vet ikke hvor mange fly, men ca. 50 tror jeg. Piper-treffen er et veteranflytreff som holdes i Tyskland og Østerrike hvert år. Det er primært fra Cubs, men andre hangarounds og wannabe flytyper er også velkomne. Det første Piper-treffen var i Smigarden i 1984, og det har blitt avholdt rundt omkring i Tyskland og Østerrike hvert år siden dette. Det er Smigarden som har vært mest hyppig brukt, med 13 treff. Heidebusum i nord har hatt 3 treff, og resten av stedene har vært vertskap 2 eller 1 gang. Og i år avholdes Piper-treffen på flyplass Binnenfarm vest av Berlin, og dette er nummer 36 i rekken av treff. Veldig fint fargeskimmer på den kubben der. Den har flaps. Den har mange kule instrumenter. Den har dobbel venturi for gyros. Og den har sykt med bug spatter i fronten sin. Her er det parkeringskonkurranse på gang. Her gjelder det å parkere flyet med vingene i flukt med de 2 kjeglene der. Så når du har stoppet, så går funksjonærene fram og måler avstanden fra hver kjegle til vingetippene. Og den som har parkert med den minste differansen på hver side, den vinner konkurransen. Og den der var spes. Piper Cub med, ser ut som en større motor da, med 4-bladet propell. Instrumentert ikke så mye mer av enn vår da. Andre kule detaljer på denne her kuben her. Den har external power, og det må han nok ha, sier Roger, for å kunne drive. Digre bikene oppå her. Og så har han plexi-cover foran trimmekanismen der, og det var jo faktisk ganske lurt. Elg i solnedgang.
Binnen Farm søndag morgen. Vi klare til å starte. Vi starter vel sånn om 10 minutter. Og da planen å gå til Maribo, og så Nord-Jylland, på fuel der også. Så over til Kjevik, og så hjem. Og håper at vi kommer oss frem i dag, hvis det ikke tar med en overnight der det passer. Det det som fordelen med å luffe rundt. Der Bertel og fru på vei i sin Safir mot Ljungbyhed. Supercub Tango Hotel, taxiing Rollveg Nord for pist 1-2. November, Romeo Tango Hotel, being from yes, we have runway 12. Locked. Mr. Ridge, throttle coming. Back check. Right. Good. Both. Left. Good. Both. Heat. Charging. Idle. Lima November, Romeo Tango Hotel, entering 1-2. Lima November, Romeo Tango Hotel, rolling 1-2, depart to the northwest. Breakfast 1, wo geht's hin? Vor. Ja, innerhalb der gelben Stand eingesetzt. Die Netzfarben, die ist der Echo Delta Charlie hier. Delta Echo Delta Charlie India. Die Charlie India rollt für ein 2, VSR lokal. Wir kommen wieder, heute noch wieder. Ja, bis nachher. Kommen von die Delta Mike Oscar Eagle lieber moin. Vi var opp 9.52. 9.52. Lima Tango Hotel is 2 miles northwest, leaving the frequency. Choose. Lima Tango Hotel, being from Ciao. Ciao. Okay. Autopilot on. Autopilot on. Langen information, guten Morgen, Lima November, Romeo Tango Hotel. Lima November, Romeo Tango Hotel, Langen. Lima November, Romeo Tango Hotel, just off Echo Delta Oscar India, en route Echo Kilo Mike Bravo. 1,600 feet, climbing 2,000 feet. Lima November, Romeo Tango Hotel, squawk 7741, QNH is 1023. 1023 and 7041, Lima Tango Hotel. Lima November, Romeo Tango Hotel, confirm you're squawking 7741. 7741 coming up, Lima Tango Hotel. 7741. Men han sa vel 70, sa han ikke det? Nei, han sa 7741. 7741. Men det er helt ok. Delta Mike Vision for Langen info. Welcome to the club. Delta Mike Vision. Langen from Lima November, Romeo Tango Hotel. Lima November, Romeo Tango Hotel, go ahead. Do you have a flight plan for us on file? Lima Tango Hotel, your flight plan is available. Can you activate it please? We were off 0752. Yeah, we'll go. Da vi nærmest Maribo, så var det fallskjermhopping der. Så vi ble hengende sør for plassen i holding i ca. 20 minutter før vi klarte å komme oss ned. 1, 2, 3, 4, 5. Den øverste er oransje. Lima Tango Hotel, entering right downwind 09 for full stop.
Lima Tango Hotel, base 09. Og der er det en til på finalen. Og vi har trafikken på finalen i sikte. Lima Tango Hotel, finale 09. Thank you. Og Cup Tango Hotel er klar bane 09. Det var mye. Nå er vi klar. Hvor var det med? Roland Falster, Maribo. 2 timer, 5 minutter? Ja. Nei, 2.15. 2-5. 2.15, men vi holdt sikkert i 15-20 minutter på grunn av han dere så tok av i forrige film. De driver med fallskjermhopping og er ikke veldig flinke til å snakke om hva de gjør for noe og hvor mange de har og sånne ting. Men vi er her, flott plass, nå fjuler vi, og så er vi bytt på kaffe. Ja, det er sportester Køben, og Roger holder på å gjøre klar maskinen. Så skal vi fly til Aalborg. Tar vel av en cirka noen få minutter. Fuelkortet vårt fikk det jo ikke her, sånn som det gjorde på andre danske småplasser. Så vi fikk hjelp av Thomas, som fløy i Sierra Zero. Han kjøpte til oss for sitt kort, og så betalte vi han i cash. Veldig bra. På forrige klipp så vi en glider launch mens vi trakk seg bakover på bane 09 i Maribo, med oppe i lufta igjen 2000 fot og på vei til Aalborg. Information 500 and switch over to Rothschild, approaching 135, Jetblue 525, Sierra Papa Delta. Yeah, Sierra Papa Delta, just remaining here, that's the wrong frequency, that's my mistake, sorry. You can climb 4,500 feet, and I'll give you the new frequency, just a minute, sir. Her ute til høyre nå, litt forut, så har vi en mast som er 1280 fot høy. Det er ganske høyt. Og kryper du nedover her her i dårlig vær, så er det veldig greit å holde seg unna den slags. Da ser han cirka midt i bildet nå, tenker jeg. Jeg blinker litt der, men han er ikke lett å se. Ser du rett foran hangaren der? Der er parking area, og fuelen er omtrent der som bilen kjører nå. I see. Også en arresting gear også her, ikke det? Jo, det er det nok. Lima Tango Hotel, turning left base, runway 26 right, full stop. Lima Tango Hotel, wind 270 degrees 7 knots, runway 26 right, clear to land. Clear to land 26 right, Lima Tango Hotel. Aalborg approach Oscar Foxtrot ligger 6 mil nord for vest, og den anmoder om skift til lokalt frekvens 122-22. I'll take in for jet time 464. Jet time 464, continue descent to 2,000 feet, QNH 1026. 2,000 feet, QNH 1026 for jet time 464, tak. Lima
Lima Tango Hotel, left on taxiway Charlie, cross runway 26 left for GA parking. Left and crossing 26 left for GA parking, and we're going to fuel Lima Tango Hotel. Yeah, taxi for fuel is approved. Taxi to fuel Lima Tango Hotel. Ja, med Aalborg. Kaptein Roger har landet, han har fuelet, og han har gjort det som trengs å gjøre. Nå tar vi en pause her, og så blir det Kjevik neste. Spiste en bedre burger på Gastroburger Bar på Gastropub på Aalborg. Nå skal vi sette til maskinen og fly mot Kjevik. Aalborg Tower, confirm clear to cross 08 right for 08 left, Lima Tango Hotel. Lima Tango Hotel, affirm cross and report ready for departure. Cross and Lima Tango Hotel will be ready reaching. Roger, line up and wait. Runway, can you accept runway 26 right? That'll speed up the departure due to the Boeing 737 and the wake turbulence behind. Say again, wind, Lima Tango Hotel. Right now it is 360 degrees, 6 knots. There'll be 1 knot of tailwind in departure. Lima Tango Hotel can accept 26 right. Roger, Lima Tango Hotel, then just be a right turn to Amsterdam and runway 26 right, you're cleared for takeoff, wind 360 degrees, 6. Clear takeoff, 26 right and right turn for Amsterdam, Lima Tango Hotel. He wants to fly! Så der oppe er vinden fra vest igjen. Her ute er det fint, altså. Premium tomter. Yep. Hvorfor kunne ikke ha lagt i holding i stedet for? Ja, sant. Vi kommer jo helt fra Tyskland. Ja, vi kommer jo på flightplan internasjonalt og greier, så... De holder nok på å gjøre klar toll og momser og sånt greier. Lima Tango Hotel, continue inbound for downwind runway 21. Continue inbound, Lima Tango Hotel. Og med checklist complete. All clear in the back. Lima Tango Hotel, proceed direct short final runway 21. Direct short final 21, Lima Tango Hotel. Hallo, Dyreparken. Hello. Der står kaptein Sabeltann og lange vann og vinker på. Lange vann fra lange land. Videre 5 Victor Alpha, taxi Alpha Yankee to parking, stand 11. Alpha Yankee 11, with us 5 Victor Alpha. Oi, oi, oi. Ja, Kari, oi. KLM kommer ut. Jeg står og ser på landinga di. Må ikke si sånn oi, oi, oi. Ja, Lima Tango Hotel, jeg lurer på om jeg skal bare la deg holde en liten runde til, ja, og så får vi av gårde med en avgang med slott. Lima Tango Hotel, copied, or making a right-hand turn. Thank you. KLM 909 Papa, taxi right runway, line up runway 21. Line up runway 21, KLM 99 Papa. Han går, ja.
Men vi er ikke klarert til noe annet, så vi får bare vente. Hold den downwind, sa på det. Ja? Skulle ikke du vente på downwind? Hold den downwind, så... Lima Tango Hotel, continue to final runway 21. Continue to final 21, Lima Tango Hotel. Session up. Lima Tango Hotel, wind 180 degrees 8 knots, runway 21, clear to land. Clear to land 21, Lima Tango Hotel. Ja, 35. Thank you. Tror han trenger noe smøring, den der. Lima Tango Hotel, roll to the end and taxi Alpha to parking stand 33. All the way to the end and Alpha to parking 33, Lima Tango Hotel. Kjevik. Fin tur over sjøen, ikke noe humping. Og nå er Roger så flink at han vasker flyet. Avgang til Sola rett etter vi har fuela. Så halvannen time kanskje. Det ligger an til direct, så vi får se. Sitter vi på Kjevik da, og han skulle fuela, alt var well, og så får vi beskjed om at fuelanlegget er stengt. Så nå jobber vi med en plan B for A, enten å få fatt i fuel, eller B, dra tilbake igjen med buss eller tog eller et eller annet. Vi får se. Vi hadde jo ikke lyst til å sette cupen igjen på Kjevik. Så Roger han tok en ringerunde til helikopterkontaktene sine, og via så fant vi frem til et lokal operatør som da hadde Avgas 100. Og vi fikk lov å kjøpe 25 liter av de, og komme oss dermed videre. Left is checked. Lima Tango Hotel, wind 190 degrees 7 knots, runway 21, clear for takeoff with early right turn. Clear takeoff 21, early right, Lima Tango Hotel. Yep, hey ho, let's go. Early right is. Videre 73 Golf, maybe do a right and left turn to lose some altitude. Videre 73 Golf, approach. Så er det bare flygende rett inn i sola. Ja, bra i alle. Hatt og solbriller. Solbriller. Da er Lima Tango Hotel på vei siste legg mot Stavanger, nettopp tatt av fra Kristiansand. Kan kanskje se han baki der, kanskje. Litt snapu med fuel på Kjevik, men vi fikk ordne oss. Og er på vei og estimerer Sola da om 1 time og 20 minutter direkte. Ja, det har vært en fantastisk tur og en som jeg gjerne gjør igjen. Neste år så er Piper-treffen i Gelnhausen, var det det? Noe i den duren, ja. Noe i den duren. Ligger litt lenger sør i Tyskland, ikke superlangt og bør være mulig å få til. Men vi får se hvordan kalendere og sånne ting stemmer.
Ja, da er vi tilbake på Sola. Lang dag. Ja, nesten 10-12 timer. Nesten 12 timer. Vi har fløyet langt, men det har gått veldig bra. Med unntak av Kjevik da, som ikke hadde fuel, men det ordnet vi oss. Fant noen kjekke som hadde fuel på plastflaske. Det var bra.